Da er vi her med Thomas for et norsk klesmerke som heter Fram. Jeg heter Troll Toftnes, filmskaper og fotograf. Skyter mye mot og musikk, men også mye privat og til sosiale medier. Og jeg har lenge vært på jakt etter mobiltelefon, som gjør at jeg kan slippe å ha med hele kamerabagen hver gang jeg skal ut og ta bilder. Even i Telia har anbefalt meg å switche til en Huawei. Som fotograf så er det ikke til å legge skjul på at jeg ønsker å anbefale deg en Huawei P20 Pro. Okay. Utstyrt med 3 kameralinser, en på 40 megapiksler, som får hjelp av en nummer 2 på 20, som er sort-hvit linse. Nederst har du også en 8 megapiksel linse, som står for zoom og optisk bildestabilisator. Mm. Det her gjør jo at du får veldig gode bilder selv i automodus. Og kamera er også utstyrt med nattmodus, som gjør at du får veldig gode bilder i mørket. Og når det er dårlig belysning, så fanger den opp det lyset som skal fanges opp. Mm. Den telefonen her har også en 4000 mAh batteri. Så det vil si at du trenger ikke være bekymret for at telefonen skal gå tom for strøm hvis du er ute og jobber og sånne ting. Den er støv og vannbestandig. Skal du knipse bilder i regnværet, ikke noe problem. Den tåler det som er av regn og vann. Ja. Bildene du tar med den telefonen her som fotograf, jeg helt sikker på du kan selge til kundene dine. Ja, det tror jeg kan gå. Får du vedde? Ja, gjerne. Taperen bader i sjøen. Er du klar for det godt? Jeg er imponert, altså. Det blir bading. Det blir bading? Ja. Ja, får ta det her nå.